for vi klare for nok et kapittel I duellen Bø for Kad. Det de to det I første rekke skal handle om, for de har jo et særdeles godt utgangspunkt. Johannes Stignes Bø starter først med denne mannen 13 sekunder bak, og så det nesten halvminuttet ned til tredje mann. Derfra nemlig Arndt Pfeiffer som går ut som nummer tre. Et eventyr av en sesong for disse to. Nummer 1 og 2 I verdenscupen sammenlagt. Det for Kad som har ledelsen der, men I antall seire så det Johannes som har et ganske klart overtak. Han har 7 seire mot for Kads 5. Og det bare Tarjei Bø som har vunnet renn I tillegg til de to duellantene. Kanskje kan Anton Schipolin blande seg inn I dag. Han veldig sterk I Antreselva, har 5 seire her tidligere I karrieren, alltid høyt oppe og trives bedre på jaktstart enn på sprint. Så han trykker utgangspunkt veldig bra. Pfeiffer må nok skyte opp imot 20 treff for å holde Schipolin unna, vil jeg tro. Vi ser et glimt av Lars Helge Birkeland bak der, som gikk en meget god sprint og ble nummer 6 og har et topp utgangspunkt. Og kanskje kan Birkeland slåss om sin første pallplass I karrieren. Det hadde jo vært på tide og veldig morsomt. Johannes vant til pallen og ganske godt vant med det øverste trinnet også. Og jo veldig selvsikker og trygg virker Johannes Stignes Bø. Han utstråler en ro som vi vel ikke har sett ham med tidligere. Og når han I tillegg sier at han ikke har vært noe særlig sliten etter løpet I går, ja, da betyr vel det at det blir et gnistrende langrenn også I dag. I går var det utklassing I sporet. 36 sekunder bedre enn Martin Fourcade. Det rett og slett klasseforskjell. Det halvannen strafferunde det på 10 kilometer. Og det godt å ha med seg. Og da hadde han jo en bom, men kunne likevel gå inn til seier. Og 13 sekunder det for Kad starter bak. Da det 13 sekunder til Johannes starter som førstemann. Det I første rekke. Bø og Lars-Helge Birkeland som de norske åpne. Og Johannes I gang her. Vi har også bror Tarjei på start. Han har startet med 22 og starter 2-0-1 bak. Emil Hegle Svendsen starter 2-11 bak. Vi starter med 32. Erlend Bjøntegård starter med 36, 2-14 bak. Og så det Henrik Lavelund som 2-17 bak for Kad. Tar opp jakten og så blir det spennende å se om den godeste tingene spør slipper han noe innpå. Jeg vil tippe at han går til og prøver å bevare den luka så lenge som overhodet mulig. Såpass I god form han at det bør være taktikken. Når det gjelder Lars Helge Birkeland så ikke veien opp til pallen sånn fryktelig lang. 26 sekunder, så det kan absolutt være mulig. Pfeiffer mannen å jakte I så måte. Schipolin ut deretter. Så står Emilie Jacquelin klar, og han ute der med nummer 5. Før vi har Lars Helge Birkeland ut som neste mann da, 1-0-8. Da det frem til Johannes Stignes Bø, men langt nærmere ligger den jeve pallplassen som kanskje kan være hans I dag. Og så oppe på en ny god opplevelse for Birkeland, som vel kanskje inne på sprintjakstartlaget I OL med den sprintmannen gikk her, og kan jo bekrefte det nå med en god jakstart. Det jo spennende å se på Eberakken da. Det bra opptur I går på sprinten da. Man klarer å beherske 4 serier. Ja, det går etter veien for en del. Doll også gikk jo veldig fort I sporet. Start nummer 13 som står til venstre I bildet her. Og ute der viste stor framgang I løypa. Ja, han hadde jo 3 runder på ligg og klarer å ha nest beste langrennstid. Det sier jo ganske mye om hans fysiske form nå. Ja, så det sånn at Simon Kjemp ikke kommer på start I dag. Antholz-spesialisten, han sliter med ryggen. Og håper å være klar til fellesstart I morgen. Her Tarjei I gang. Tør ikke skikkelig til Tarjei ut her, altså. Ja, det må han jo bare gjøre. Ikke helt venn med løypene og høyden her I Antholz-Selva da, Tarjei Bø. Så Erlend Bjøntegård I gang nå. Ja, Bjøntegård. Den 36 da, på sprinten. Og han og Henrik Labelund ser vel kanskje ut til å bli reserver I OL. At Birkeland skal få gå alt.
Ja, det hadde ikke jeg tippet før sesongen, men det kan gå den veien nå med den flotte sprinten Lars-Helge Birkeland gikk. Her har vi mannen å slå, Johannes Stignes Bø I ensom majestet på den første runden. Det var 13 sekunder, det var 12,6 på en måling på 1,1 kilometer som vi ikke har hatt I bildet. Og så Fourcade her. På vei til passeringspunktet på 2,1 kilometer. I disse bakkene her ute på jordet, hvor det sammenhengende stigning. Før de svinger og kjører ned mot stadion igjen. Denne 2,5 kilometer sløyfa. Pfeiffer og Chipolin kommer samlet, og det betyr at Chipolin har tatt inn 4 sekunder på Pfeiffer det. Chipolin har jo alltid vært veldig god I høyden her. Har jo også hatt en litt bedre langeste tid nå enn han hatt tidligere I år på sprinten nå. Jeg litt spent på utviklingen til Lars-Helge Birkeland, for det var en veldig god dag på Birkeland I går, og vi I høyden, og det kan svinge litt. En dag kan det være bra, og så kan det være veldig tungt, og at man kjenner pusten komme tidlig på tidlig I løpet, og Birkeland har tatt 10 sekunder til Johannes Stignes Bø på 1,1 kilometer. Det synes jeg var ganske mye. Det var veldig mye, altså. At han, men det mulig han går I kontrollert ut, men det tror jeg egentlig Johannes har gjort også, for det det jo samme avstand var mellom Mathieu og Johannes. Ja, det ut, det fint. Ja, og Pfeiffer har jo tatt inn litt på Johannes. Ja. Så det var en veldig beskjeden åpning av Birkeland. Skal vi svinge ned her, og dette lange glistrekket. Det ikke helt som veien I Kitzbühel, men det vel noe av det som ligner mest I skiskytterløypene rundt om I verden. Kommer Johannes til passering 2,1. Der kommer Mathieu Fourcade. Og han da ikke noe nærmere. Det var 12,6 sekunder. Og da har Johannes økt ledelsen sin til dette punktet. Det et veldig godt tegn. For det har vært et langt lysstrekk like før. 15 sekunder Fourcade bak nå. Så kommer disse to. Pfeiffer og Chipolin. Langt til punktet. Blir vanskelig å få med alt når det så store avstander mellom utøverne som det her. Jeg får håpe at vi får med oss litt skyting også. Ikke lenge før Johannes inne her. Ja, på tur inn her nå da. Svinger straks inn på arenaen under helt optimale forhold. Vindstille. Så vi utvipper opp rillen her. Kjører banen for å styre. Puster skikkelig, tre, fire skikkelig dype pustetur inn. Ja, det litt spennende med disse liggende seriene. Det var tegn. Bobert på liggende på sprinten, Johannes. Og treff venstre. Helt treff. Midt I. Og får jubel. Og fullt hus! Det populært hos denne gjengen. Den skåler de for, og så har ledelsen blitt stor, for nå må Fourcade I strafferunde. Kamp venstre på det fjerde skuttet. Og midt I, en runde. Kan du, gir du fra dette da, Johannes Stignes Bø? Dette blir et fantastisk utgangspunkt for resten av jaktstarten. Med Fourcade på vei inn I strafferunden. Og klokka går. Det en veldig rask serie på Chipolin som klar her nå da. Den raskeste på liggende. Og ledelsen skal bli over halvminuttet for Johannes Stignes Bø. Chipolin bommer. Ligger I høyre han nå. Treff høyre på Chipolin. Ok, Pfeiffer skytter bra her. Chipolin en runde, Pfeiffer. Og høy treff siste. Og Fourcade ute da, 37 sekunder bak Johannes Stignes Bø. Nå skal straks Lars-Helge Birkeland inn. Han har tatt 20 sekunder I løypa til Johannes Stignes Bø. Men kan jo komme seg fram her med et fullt hus. Jacquelin skyter fullt. Og så kikker Lars-Helge opp på vimpelen. Det litt grann han løfter vimpelen her nå fra venstre. Start med en høy treff. Helt avhengig av 20 treff I dag for å hevde seg. Og bom over. Nei. Nummer 10. Det sier jeg med utgangspunkt I den langrennsfarten han har vist på første runde. Og midt I. Et dårlig avtrekk der.
Han blir langt fram for Lars Helge Birkeland. Hva med Tarjei Bø? Sugen på en god jaktstart her. Og begynner med treff. Ny treff. Høyre. Og fire nede på Tarjei Bø, og det siste skuddet. Midt I. Det treff, og det et meget bra. En meget god serie av Tarjei, som vil gå seg opp da med den skytingen. Svendsen inn også. På skiden 30 har to nede. Tre nede på Emil. Og fire. Han fulgte ut på Emil. Ja, det bra. Gladelund og Bjøntegård også inne. Bjøntegård har to nede på skive 3, tre nede. Fire nede på Grønn Erlend og fullt hus på Erlend. Og Henrik har en bom venstre for en runde da, Henrik. Ja. Her lista med Johannes først. 37 sekunder foran Fourcade. Så følger Pfeiffer og han nærmere Fourcade nå. Med fullt hus. Birkeland gikk ut på en niende plass med den ene runden. Jo. Johannes da. Som fikk sin 20. Seier her på sprinten I verdenscupen, Johannes. Ja, vi har sett avtrekk, veldig bra avtrekk på det skuddet, så det presset godt igjennom ettertrykk også. Det den sjette mannlige skiskytter gjennom tidene som passerer 20 seire. Og kanskje på vei mot sin 21. Allerede her. Det ser jo veldig lovende ut. Bjørndal og Svendsen av nordmennene som har tatt flere seire enn det yngstebror Bø har gjort nå. Jeg litt overrasket å se at Mathieu Fourcade bommer på en liggserie. Det var ingen spesielt god liggserie. Han hadde en bom ved høyre og en kanter venstre, så han nok mye stresse. Jeg skal fortelle deg en ting. Herr Lunde. Ja. Ja. Ledelsen på 1 kilometer fra skyting har økt med 7 sekunder. Oi. 44 leder han med der på det punktet I skogen som vi da ikke får bilder av. Det jo to straffrunder da egentlig nå da, minst. Og Pfeiffer har tatt 7 sekunder han også. Det kommer Skipolen, ser vi. Ja, rett forbi franskmannen. Det bra for Østerrike, skjøtt og fullt. Det på sjette plass. Fortsetter han med det, så kan det bli bra. Ja, dette en merkelig situasjon her. Får altså Johannes Thingnes Bø gå nesten en hel jaktstart. Alene skal vi se om han mestrer det, om han har forberedt seg på det sånn rent psykisk. Han hadde vel kanskje innstilt seg på en frisk duell med Fourcade, men om han gjør sakene sine riktig på standplass nå, så kommer dette her til å bli en ensom opplevelse. Det mange som eier på ham, men kommer ikke til å se så mye til konkurrentene. Nei, det ligger jo fantastisk bra for Johannes her nå da. Og Fourcade nesten på en klassisk innerski. Hva du sier der da? Det sjelden det så store avstander på jaktstart her. Ja, det helt uvanlig. Ja, det jo en... Nå det en isflekk eller et eller annet I svingen der, fordi det jo I trøbbel hele gjengen. Pfeiffer hentet seg inn. Og får ta 46,5 sekunder. Det øker hele veien. To nye sekunder fra 3,6 til 4,6. Og Johannes klar for skyting. Ja, det helt optimale forhold, vindstille. Puster skikkelig nå. Ja, da, vi følger med. Litt I første serie. Veldig kjapt det. Voldsomt med en fire, og dette en fyr I flytsonen, Johannes.
Han slipper ikke konkurrentene nærmere inn på. Fourcade ser bare Johannes forsvinne ut her. Nå franskmannen snart på matta. Men det altså sånn at Johannes han kan spasere rett ut I skogen med en klar, klar ledelse. Og det ikke mulig å hente inn og særlig på skytetiden heller for Fourcade her. Skutt litt kjappere for Kad noen av det siste. Pfeiffer inne også. Kad begynner bra midt I første. Kontre venstre. Kontre. Venstre. Og midt I. Ja. Bra serie det. Og fem gode treff. Hva med Arndt? Han vanligvis veldig bra på ligg da. Perfekt første midt I. Polin rask på ligger der, to nede. Pfeiffer også sterk. Og en pfeiffer. Sipolin da, skyter fullt, og da det vel fort opp på pallen I dag for Sipolin. Han ligger I hvert fall godt an til å klare det ettersom både Jacquelin og Pfeiffer måtte I runden her. Så Lars Helge inne på skive 11 akkurat der. Så Tarjei på tur inn. Gått bedre på denne runden, Birkeland. Så altså kantre venstre, Lars Helge. Rett høyre. Bom høyre. Ja, og en runde på Lars Helge. Ja, det litt rotete skyting. Ja, Tarjei. Under midt I første. Midt I. Midt I. Treff høyre. Og Tarjei flott. Ja da. Veldig god serie på Tarjei. Kjempebra av Tarjei Bø. Bjøntegård har to nede. Tre nede på Eilen Bjøntegård. Svendsen tre nede også. Bjøntegård fire. Og siste treff også for Bjøntegård. Og Svendsen skyter også fullt. Ja, det god norsk skyting ned. Ja, det Helge som skuffer litt. Ja, her de åtte første. En tar igjen. Enorme avstander. Og to strafferunder har han å gå på. Johannes Tignes Bø slik det ser ut for øyeblikket. Se her hvor fokusert han Ja, han har jo fått besøk her av sin forlovede, så han vil vel vise seg fra sin aller beste side. Og det har han gjort så langt. Ja, det veldig imponerende han gjør. Og så skjøter Henrik Gjellablund fullt på sin liggende serie her. Tarjei Bø har altså gått satt til 9. plass. 2.05 det riktig nok opp til lillebror, men det muligheter for Tarjei til å gå seg ytterligere opp og kanskje innblant de fem beste etter hvert her. Om han fortsetter slik han har begynt, Birkeland 14. plass, 2.09 bak. Så like bak der igjen på 18. Bjøntegård 2.16 og Svendsen 2.21 bak. God jaktstart av Bjøntegård så langt, opp fra 36. til 18. plass. Ja, veldig bra. Håper vi har fått deg det to gode stående. 54. Sitter jeg og leser andre tall, og så ser vi klokka. Ja, økt med 8 sekunder. Han går så fort ut fra stadion på disse rundene her nå, Johannes Tignes Bø. Enormt, altså. Ja, tydelig. Han har jo helt fantastisk gode ski, men også en super form. Ja, men så har de ikke Fourcade en kjempegod dag, tror jeg. Sipolin taper mye mindre enn det Fourcade gjør. Så det nok det at Fourcade ikke helt venn med denne høyden I Antreselva. Han var veldig fornøyd, hevdet han, får vi si, på pressekonferansen etter løpet I går. Han mente at det var den beste åpningen han hadde hatt I Antreselva noen gang, og at det lovet godt for resten av helgen. Men her viser da tallene helt tydelig at det ikke går fort nok med Fourcade I dag. Også der har Johannes et forsprang. Han jo snart oppe I tre straffrunders forsprang her nå da. Ja, hvordan motiverer han seg nå, Johannes Tignes Bø? Hvordan klarer han å holde på den offensive innstillingen? Med en så enorm ledelse. Det drømmen om 20 treff som driver ham nå? Ja, en perfekt gjennomføring. Jo veldig skjerpet på den skytebiten han har vært nå I stort sett nesten alle renn I år. Ja, det det som kjennetegner gode utøvere. De blir liksom aldri helt fornøyd. De vil videre. De vil toppe det de selv har prestert. Og føler at Johannes virkelig I det modus I år. Han har gjort en fantastisk god treningsjobb, og tenk han har blitt altså
Ja, man har nesten nesten minutter bedre da, enn Mathieu Farkad I snitt I sprint I år for til fjor. Det 50 sekunder bedre. Det jo enormt. Og her den klare verdensenderen de siste sesongene. Siden han vant verdenskøppen første gang I 2012, og han rett og slett ikke på nivå med Norges beste skiskytter for øyeblikket. På tur inn nå da, Johannes. Fortsatt helt optimale skytteforhold. Ja, helt vilt. Han har en ledelse som så enorm. Inne på standplass før Forkad har passert på det punktet på 7,1. Der passerte han 56 sekunder bak. Og det godt over to runder. Men la oss håpe han fortsetter med det han god på. Treffe. Her står det noen som klar for en seiersfest. Oi, oi, oi. Ja da, partyfikser Johannes Stignes Bø. Han svikter selvfølgelig ikke. Han skyter fullt og har en enorm ledelse før siste skyting. Det kommer han til å ha. Det bare å glede seg til fortsettelsen. Det ser ikke ut til å stoppe. Ja, det var en veldig god stående serie. Først skal jeg sitte litt ned høyre, og resten jo, de fire andre jo perfekte. Så Mart her på Turin, ser vi. Fem sekunder bak inn. Han omtrent utklasset allerede. Skal lykkes til at vi har sett folk svikte på siste stående I Antholz tidligere også, men jeg tror ikke Johannes gjør det. Nå Forkad godt I gang. Må jo treffe her for å sette noe press på nordmannen. Ute til høyre der. Ja, midt I. Ja. Følger opp. Det ikke dårlig det Forkad leverer heller. Han har 14 av 15. Kipolin bra I gang med tre første. Høg treff. Låg treff. Låg treff. Og midt I. Ah, en rask ja. Serie også. Han holder kjempenivå her nå, Kipolin nå. Han gjør det. Han har lyst til å kanskje kunne presse Forkad I kampen om andreplassen. Det det de andre må gå for når Tines Bø så suveren. Ja, vi husker Jeg husker særlig Magdalena Neuner en gang hadde en kjempesmell her på siste stående. Og rotet bort en seier, så det kan skje. Men ingenting tyder på at det skal skje. Johannes da mye bedre ståendeskytter enn det. Jacqueline, fantastisk stående serie her. Og Eder det samme. Ja, det glimrende. Og Pfeiffer, han skyter bra. Han brukte litt mer tid enn Eder. Ikke så overraskende det akkurat. Så de andre norske inn også. Birkeland, Svensen, Bjørn Tegård. Han tar det Bø. Og 11 treff først på Tarjei, midt I pappen. Ja, det får ikke snakke om. Og kantre på Tarjei. Ja, kom igjen. Og treff høyre. Ja. Og bom høyre. Oi, det var synd. Birkeland skjøtt fullt nå. Ja. Svensen har 4 nede. Og fullt hus på Svensen der. Var ja, det var og Bjøntegård 1 bom, 1 runde for Erlend Bjøntegård. Dette en liste som vi nyter. Det minuttet 59,2 for å være nøyaktig mellom Johannes og Martha. Etter tre skytinger, og dette en stillstudie av det beste skiskytterverden har å by på akkurat nå. Stående skytingen til Johannes Stignes Bø. Meget fornøyd sykker man så. De angrer ikke på at de tok turen disse her. Bare å nyte. Han så stabil og god på skiene også om dagen. Så fikk Henrik Labelun en runde på sin første stående serie. Ja, vi har Birkeland ute på 8. plass, 2.15 bak. Svensen på 11. plass, 2.22 bak. Det bra det, ja. Svensen opp fra 32. Tarjei Bø på 12. Bjøntegård på 13. De følger hverandre, de norske, men det en god luke mellom Svensen og Tarjei Bø. Den på 13 sekunder mellom 11. og 12. plassen.
Gledelig at Svendsen får en bedre dag I høyden I dag enn han hadde I går på sprint. Ja, ikke minst også skytemessig med 3-0 så langt, det kjempebra. 1-0-6 altså mellom Johannes og Marte I dette partiet. Hver eneste runde så skjer det. Han tar sekunder på konkurrentene. Polin 1-18 har tapt 3 sekunder, og det mindre enn det Martin Fourcade har tapt. Ingen tvil om at Fourcade kjenner høyden litt I dag. Kanskje har han ikke de beste skiene han har hatt denne sesongen heller, hvem vet. Det går uansett veldig mye fortere med han som langt, langt der fremme. Ja, ser litt mer kantet ut her nå, Anton Sipolin. Nå litt stivere, tror jeg. Nå det kjenner litt han også. Har jo hatt litt sånn fallende tendens I løpet av sin Sipolin. Litt hatt de siste runder som han har hatt tidligere I år. Ikke vært I nærheten av det. Se på dette bildet her. Hvor de? Hvor de, konkurrentene? Ja, det bak, de borte. Oppi den der, de borte. Ja. Hadde jo vært gøy hvis han klarte å krone dette løpet med feilfri skyting da. Ja, akkurat veldig skjerpe på det å få en perfekt gjennomføring. Ja, da kan det bli en siste runde av det vi så I Le Gambona, da han håndhilste på omtrent halve sletta med folk. På jaktstarten der, skjønte han jo også 20 treff som han har sjansen til I dag. Vi trodde dette skulle bli spennende. Vi trodde dette skulle bli en ny duell, og det kan godt hende at det blir nummer 1 og 2. Men noen duell har det ikke vært på en god stund. Til det Bø for suveren. Ja, og Johannes på tur innatt nå da. 13 sekunder hadde han altså fra start, og det godt over minuttet. Svinger han svinger inn nå. For å sette kronen på verket. Perfekte forhold. Kjører helt standard prosedyr. Skikkelig pusting på tur inn. Ikke fint på noe tull nå. Vil kjempe om seieren selv med 3 runder. En til så har du den. Ja, der seieren din, og så det spørsmålet. Det et perfekt løp? Det helt perfekt! Det et helt optimalt løp av Johannes Stignesbø. Han går raskest, han skyter best, og han fikser en fest for nordmennene som har kommet hit, som de ikke kommer til å glemme med det aller første. Det bare å få på seg brillene og gå rolig rundt inn. Herlig å gå seg ned til fellesstart I morgen. Ja, en fantastisk løp. Så får de andre nordmennene ta seg av festen. Ja, et par høye, veldig høye treff, men det holder det. Treffer treff. Så Mark tar på Turin da. 1 minutt blank han bak inn til skyting. Han utklasset. Vi vet at det frustrerer han, selv om han prøver å late som det ikke gjør det. Polen også på tur inn. Ja, nå skyter fullt for å forsvare andreplassen her, Fourcade. Ja, skyter bra, ser vi. Ja, god der. Ja, nesten liggtreff der, og liggtreff. Ja. Han så sterk på ståleskytingen. En presisjon av en annen verden, men likevel slått grundig. Polen også bra, ja. Å, heldig kanttreff lå. Litt I. Ja. Han ikke så veldig truet, så treffer han en gang her, så bør det gå veien for en pallplass. Med tanke på en pallplass, ja da. Høyt nivå, du. Ja, det fantastisk nivå. 19 treff på Fourcade, og Sipolin 20 på Johannes. Ja, da når ikke resten av verdenseliten opp. Og Sipolin ser ut til å ikke ha noe behov for å ta opp kampen med Fourcade om andreplassen. En kjapp serie fra Edler her da. Ja, bommer på andre skuddet. Pfeiffer har sjansen her. Fjerdeplassene står om. Pfeiffer takler da. Ja. Og siste skuddet Pfeiffer. Ja, midt inn denne gangen. Det solid av Arne Pfeiffer. Så Lars Helge inne her, og Emil. Emil inne på 11. plass nå.
Nu kan vi få åpne. Vi kan starte med tre første. Log tre. Midt I. Midt I. Ja, veldig bra. Og en bom under. Åh, synd. Svendsen har to nede. Og tre nede. Viktig nå å få litt selvtillit. Fire nede på Svendsen. Og fullt ut. Ja. Bra. Et sånt løp trenger Emil Hegle Svendsen for å komme I shape til OL. Tarja Bø bommer. Vintergård har to treff her nå. Tre treff. Og to bom på Tarjei. Og Erlend skytter. Og en bom høyre. Ja, synd. Ja. Synd det. Svendsen fra 32. Til 7. Det jo supert, rett og slett. 20 treff på Emil Hegle Svendsen. Ja, det imponerende. Veldig viktig for han. Takk for kjørtid videre her nå. Ja, han har ikke begynt å holde nisse på folk enda. Nei, han var... Det kunne han godt ha gjort. Ser han går, bare kontrollert jobben her. Han kommer for kant I passering på 11,1. Det var 1,01. Vi får ta avstanden her, 1,07. Samme tendens. Jeg håper å si, har han funnet en snarvei som de andre ikke har funnet? Han øker hver eneste gang, I hvert fall til Forkant, til dette punktet. Ja, men se på Forkant. Det ikke noe som skikkelig sprut inn, som vi kunne så den I fjor, for eksempel, på det beste. Nei, han har ikke den gode dagen I høyden heller. Og så en flott serie av Henrik Lappelund, fullt hus der. Det fint. Vi har Svendsen ute på 7. Lars Helge Birkeland på 8. Men det 13 sekunder mellom dem. Bjøntegård på 11. Plass. Og Tarjei Bø fikk jo to runder og går ut I dette øyeblikk på en... Nei, det var Labbe Lund som gikk ut der på en 27. Ja, og Tarjei ut. Der var det ikke det. Det godt mulig, og den ville ikke vises på min liste. Jo da, på 28. Plass. Fire runder totalt for Tarjei Bø som begynte veldig offensivt og bra. Og som har fått det litt tyngre etter hvert. Ja, det blir for dårlig stråneskytting mot Tarjei. Han har en svakhet der, og så holder ikke nivået godt nok. Ja, hva mener du galt? Nei, altså... Rent teknisk? Ja, det kan... Jeg kan ikke si hva som galt, men det fall, han behersker ikke sikkert nå. Så det må han sikkert gjort inn mot OL. Han har litt med stilling, og også med det klare presset godt nok da bildet der. Ligger hardt med kvaltrekkeren. Det klart for hans 8. Seier for sesongen, og hans 21. I karrieren. Det hans beste sesong noensinne allerede, og han håper selvfølgelig å krone det med sterk innsats I Pyeongchang, og da det gull som gjelder. Så god han nå, og nå vi I gang med takketalene, holdt jeg på å si. Ja. Det litt dårlig at du kunne gå seg ned på siste runden. Ja, det jo gull verdt med tanke på morgendagen. Ja, jeg ikke tvil om det. Han kan jo for Kad gjøre det samme for så vidt. Han trenger ikke å ta ut Max han heller, for han har et stykke ned til Sjepolin, så det skal ikke være noen fare. Det grunn til å tro at alle disse tre kan ha litt krefter igjen, men festen, den norsk. Her kommer partyfikseren, Johannes Tingnes Bø. 20 treff. Et gnistrende langrenn. Knuser Fourcade på alle områder akkurat I dag og verdens beste for øyeblikket. Og det virker som han koser seg sånn med idretten sin. Jeg vet ikke mer hva vi skal si om denne mannen. Hilser til Sigrid Vase Fonnet på et flagg her nå da. Ja, ta det med deg over streken. Det et heilig øyeblikk. Her kommer Johannes Tingnes Bø. Og nå han snart nede på hvilepuls. Og han kan bare nyte dette vakre øyeblikket. Et perfekt løp. Rett og slett. Det ikke noe annet å si. Det rett og slett helt fantastisk det denne mannen presterer akkurat nå. Ja, han holder et nivå som vi knapt nok har sett, tror jeg. Altså. Og jeg må jeg si etter forrige sesong, Ola, hvor vi var litt pessimister for Fourcade var så suveren. Dette her overgår alle forhåpninger vi kunne ha før sesongen. Ja, helt klart. Vi hadde ikke trodd at han skulle kunne gå så fort. Altså, han jo I snitt på sprint. Altså, han nå 22 sekunder bedre enn Fourcade. I fjor var Fourcade 28 raskere. Tenk på den utviklingen. Ja, og her kommer han slukøret. De blir nummer 1 og 2, men duell, det ble det ikke. Fourcade, han ble parkert tidlig.
og måtte konsentrere seg om andreplassen, og det liker han selvfølgelig ikke, men han jo sterk. Han på pallen igjen, Martin Fourcade. Han har vært det I alle renn denne sesongen. 14 på rad denne sesongen, og så avsluttet han vel forrige sesong med 4, så vidt jeg husker. Det en rekke som vanvittig, men det blir over minuttet. 1-0-0,5 mellom Bø og Fourcade I dag. Og vi tok han en ro på slutten for Kado, det skal sies, og det har også denne mannen gjort, så han blir skummel på fellestart. Anton Sjepolin. Alt god I Antreselva. Russerne, de har vært litt fortvilet denne sesongen. Da det hyggelig at Anton kan glede dem med en pallplass. Ja, det jo en viktig for Russers shooting. Hva med kampen bak? Skal Svendsen ta seg opp på en femteplass? Han på sjetteplass på... Siste passeringspunkt, Emil Hegle Svendsen. Her kommer Pfeiffer til fjerde, og så det plassen bak der som norsk. Emil Hegle Svendsen, opp fra 32. Plass. Ikke veggelista topp 20 dette her, men opp fra 32. Plass til femte. Her kommer han, og det var morsomt. Det var en skikkelig opptur. Et kjempeløp. Der Svendsen inne, 1.57 bak på femte. Gratulerer med et toppløp av Svendsen. Chocolat og Eder. Og så skal vi nyte denne fantastiske oppvisningen Johannes Stignes Bø levert I dag, Dag Erik. Hvis han klarer å finne noen feil på sitt eget løp I dag, da blir jeg imponert. Det finnes ikke. Du, gratulerer med det som veldig mange karakteriserer som et perfekt skiskytterløp. Ja, det går flyter bra nå. Det det. Jeg superfornøyd. Det litt av en prestasjon. Ja, hvordan føles det? Hvordan det å være I sånn form? Alt bare går bra din vei? Ja, nei, det super kjekt, rett og slett. Og etter første liggende og Fourcade bommer, så får jeg gå helt mitt eget løp. Og derfor og inn så ser jeg meg aldri tilbake og gjør skikkelig god jobb på skytinga. Samtidig som jeg går fort og merker økt ut I løypa, så det var perfekt skire. Det var en veldig rolig og fin siste runde, sa jeg. Ja, det var veldig kjekt. Det var publikum langs hele løypa der ute, så det var bølgen hele veien. Hvordan det å komme imot her I Antreselva med så mye rødt, hvitt og blått på tribunene og kjæresten? Ja, det jo et drømmescenario. Det et eventyr, rett og slett. Så jeg så god tid til å ta flagget og 20 treff og alt. Alt perfekt. Andreas kaller det flytsonen. Hvordan det å være der? Ja, det ubeskrivelig godt. Og det blir bare deiligere og deiligere å vinne. Så jeg bare rett og slett kjempeglad. Altså, når det gjelder morgendagen nå, det full tenning der også? Ja, så klart. Jeg merker jo på siste runde at jeg har lyst til å bare kjøre på, så jeg gleder meg veldig til det. Tusen takk, gratulerer. Takk. Ja, det fantastisk å høre Johannes Stignes Bø, og han jo så lykkelig over å være der han også. Og ikke minst, han har jo vært en litt sånn, hva skal vi si, Lunden, litt sånn fyr som har struttet av selvtillit på en kanskje litt brautende måte tidligere, men nå han virker så innmari rolig og så glad for å være den han Ja, han gjør det. Han liksom burde litt, han kanskje burde en ordentlig senior, og han har lagt I, han har liksom alle kvaliteter, har tatt tak I den skytebiten sin, taktisk veldig god, skyttemessig bedre enn noen gang, og god til å løse ting. Ja, utrolig. Seier I dag til Johannes Stignes Bø, og så måtte vi bare gå til det intervjuet, for det viktig, og da hadde vi et par norske målganger som vi ikke fikk satt noe særlig fokus på, men det gjør vi nå. Vi har en god norsk laginnsats med Bø øverst, Johannes øverst på pallen. Emil Hegle Svendsen nummer 5 opp fra 32. Lars Helge Birkeland startet som nummer 6, ble nummer 9. Bjøntegård startet som nummer 36, ble nummer 11. Labbe Lund startet som nummer 38, ble nummer 23, og så endte det litt nedover for Tarja Bø faktisk etter en god start. Han ble nummer 29 med start nummer 22, men oppsummert en stor norsk dag I Antreselva.